Hei, hei tid, så det atter her vi har nødvendig parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, jeg tar opp og at redigere. Og så det Paul Ferre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og jeg ferdig atter i det, en som av å spyrre Paul, hva du ligger hånd og hjerte i det. Så ja, det var det her som jeg fikk en spårning. Kjenner til nekra gava defisjon og på nye gaver. Jeg husker ikke så nekv om hver der men kvært og der altså nye gaver. Ja. Og så skriver jeg sin det var, men det er jo ganske ikke vi. Dette her gjøre som han spyr om han. Også ikke så nek om hver ter men kvært og ter altså kvært nek Ja. Og jeg må si at på en av veien og jeg hatt kom så for jeg også om Rombra 6, enten nevner til største nøygaven alltid som finnes da. Ja. Rombra 6. Og det han sier her i enden om at og nå tid løst fra sintene og det våren tjenere gods. Nå har ditt avvøkst stikkere. Tid vera høyde gjort, og enten av et lov. Og så sier han, tog lønnen og sinten djever deg, men nøy gav gods av et lov, og i Kristi Jesu, herre åkere. Så her får jeg det svære på han spyr i flertall, men det nøy gav gods av et lov, og i Kristi Jesu. Ja, ja. Det det bästa som det nøy gav. Ja, og det det som værer, så sier han bare togene som nå og i tog som kommer da. Ja. Men nekvar nøye gaver som til togene av i liv og i. Der, hva sier du om det? Ja, det er jo også på en av veien. Ja. Og på trutjar nøye gaver, eller truslø av nøye gaver, det er til å si til. Det første var det her som til langt nevnt. At nøye gaver gods, det frelser som det finner vi i Jesu. Ja. Og så det året 2022. Ja. Han har funnet kone, har funnet lukkene, og finner nøye gaver fra herren. Ja. Og så hokser jeg om 4 Korint 12, og 13 og 14, om nøye gavene herren. Ja. Og det et helt avfætlig rykt hodtak. Begge nøye og gava. Ja. Det faktisk, man kan nesten si at det er samme hodtak, men det bare forsterket, det fordoblet. Nettopp. Ja. Til nøyen, det sier dere til, og gavan eisene, det sier dere til at dette her noe som Herren har gjort. Ja. Dette her ikke fortjeneste. Ikke av nærkere som helst åt. Nei. Men fullkomlige hansara versk, hansara initiativer. Ja, han sier også jo i navn av noen etterlighet. Til nøye gaver, til kaldt søyt og nøye gaver søyner engra godist. Akkurat. Altså han lukket som han steget der kraftig under til hansara. Ja. Jeg råkner vi at det som spyr i samband vi, hva det vi nøye gav henne, altså, ikke akkurat hva det men... Nei, men han sier med til annet at han rånger til hårst nærkran verilig sagt hva det altså, og så selv han nøye råkner han, altså. Akkurat, ja. Men, det døm, vi har dømer skriftene på, som viser helt tydelig at det nøye og gava. Ja. Og her har vi Saul, nettopp, kongen,
Ta i han faktisk la David etter løyvnen. Ja. Og så sier han mår tankar og hjertan hon. Og så kommer han inn i en flokk av profetene. Ja. Og det stender at han kommer i profetiska borstrykking. Ja. Og jeg la meg lykke slå det her opp til at nå kommer det så knappelig her at Saul alt, ja. Vi tar et døm her ur fyrir Samuelsbok, kapittel 19. Og her stender at fra vers 18, men David var flytter og slapp en borster. Han får til Samuel i Rama og sier hun alt hvordan Saul har gjort vi han, og han og Samuel får til Najot og var verand her. Da han og Saul fikk å vite at David var i Najot ved Rama, sendte han menn etter David. Men ta et her fikk jeg suttja profetaskæren og i profetaskære borsterikking, og Samuel stande her som høvesmann tarra, kom andegods av sendemenn Sauls, så at her kom jo i profetiska borsterikking vi. Ta Saul fikk etter høyre, sendte han ære mennes det, men her vi kom jo i profetiska borsterikking, så sendte Saul opp at det 3 fer mennes det, men her vi kom jo i profetiska borsterikking. Ta for han sjølver til Rama, og da han kom til henne stora brunnen i Seko, spurte han, hver Samuel og David, og svære var at der i Najot ved Rama. Da han får her til Najot ved Rama, kom andegods og han vi, så at han gikk atlan veien og i profetiskare borstrykking lykka inntil han kom til Najot ved Rama. Da skrattet eisen i hans i urklæven og vi til at han vi kom i profetiska borstrykking framfor Samuel, og han fall nyer og la her nætjen atlan til dagen, og atla nottena tøyver sagt eisen Saul mittel profetene. Og her det som faktisk vil tale om her, det til at andegods kommer av profetene. Så tar tala ikke til at sjølver hava hjertet eller i sinne, men tala til at andegods driver der til å si. Og tar så tenker sammenhengen her. Ja. Saul var ute etter David, ja. Så han altså absolutt ikke om at være unnægere borstrykking, eller profetiske borstrykking. Og allikevel, så God så nøyer. Og han så stor at han kan bruke faktisk alt. Ja. Og vi tar en annen dømme her ur Nya Testamentet, til Annas huspresteren. Ja. Han sier at han sier at her at vita tid ikke at til gang for alt folk at en dør for alt folk. Ja. Ja. Og at jeg sier han ikke tog. Ja. Minst akkurat åreaksistenter, men tog at han var høvesprester. Ja. Det var ikke tog at han var vi på alt det som Jack Fyrer, men tog at han var høvesprester til året. Ja. Og ta slapp han at tåsa til som god vil de hava framme. Altså, det vil si at nøye gav han gjør til at du tåsa til som god vil hava det. Ja. At tås. Ja. Og på en måte så det å ta du har stått hans fra Sverige samtidig. Ja. Hos Sverige altså. Ja. Tog jeg to først inn og i nærke som han gjør til å leve i. Akkurat, ja. Det sannhet. Altså, jeg vet ikke om han gjør det liv i, men det går så til å uttrykke til løtene som det Ja. Tog Saul levde jo ikke i Guds atland, Guds vilja, tog verre. Og det gjør det høvespresten heller ikke. Men hatt det her, man kan si, hatt det her det yttergrensen er fire, det ytterste merskene fire, hva det Guds nøye gav å fungere. Ja. Og jeg vet ikke, man kan tenke en parallell til det, men ta i Elias skulle de hava med da. Ja. Ta var det raunan som kom til hans vet du. Ja, han drakk og løk noen. Ja. Og så tatt han i løkeren, og så fører han til. Han ikke nøy seg rett da. Ja, nettopp. Men det første som kom i hoksan møyna, fikk han da spørningen at det stått så igjen, ja.
Det var sånn ikke opptidgen i annan kapittel i Filippebrevet. Og da kom jeg fram fire med og i samband vi at det her, som stendra börjar vi her, han spyr her, nu nøkker amening i Kristus, altså annan kapittel og vers 8. Ja. Og nøkker trost kærløykans, og nøkker samfell andans, og nøkker hjertans gask og miskom. Så kommer det til. Så gjør det glede mine fullkomne at de samjes til mitt. Jeg var samme kærløyka, og samme sal, og samme tråden, og ikke gjøre strusjove, etter tråden etter tommer i ære, men ut emjugløyka råkna hvert annet hakre enn til kun selv. Og ikke hava hver sitt egnan for jeg, men øyne hvert øyne til, som øren hører til. Og så sier han, samme sinnelig av i tikkene som vær og i Kristi Jesus. Ja. Og det har løtt meg så atter til at det som jeg nevnte, jeg begynner vi at nei, jeg gav gods av et lov og i Kristi Jesus, herre okkara. Ja. Og bare ikke at han var her stender, at han var ikke så god, råkner han det ikke for å rane over det jævn ikke gods. Nei, av seg selv sies han undan tog, og gjør det seg ikke så tjener over menneskeløyker, og han var stigen fram som menneske, sette han seg selv lagt, så han løg til deg igjen, jeg kross deg igjen. Vi husker om at her samband vi, det verset i Rombraun 6, at han var nøyegave. Yes, ja. Til akkom, ja. Og det den største nøyegaven som finnes da, som av et liv, altså, og alt det, og fyrtjeng av syndene og alt. Og så finner du øysene så hvis du leser langt, at vid oi okkara nøygav, nøygaven og jokkom, til oi Kristi Jesu herre okkara, så vi tar av et lov oi Kristi Jesu herre okkara, så til grunn til okkara, kan vi kalla høvås nøygav. Ja. Løyve god, ja. Ja. Men så kör vi till han löser vad i Kristus, ja. Här allt, ja. Och så säger han här att vi skulle inte ha kvar sitt äkta för äga, men östne och kvarst östne till och i öron höjre tid. Och vad det näkar som heje och i hova till som öron hörde till och det vill säga akkom, så var det Kristus alltså. Ja. Alltså här var inte två på det och i honom. Nej. Ta han avgjort det att affära och göra så var det som tjänare. Och så tar han steg fram som människa. Så sätter han sig självan lagt. Där ständer att året själv. Och han brukar ta oss om akkom. Ikke ha kvar sitt äkta för jag, ja. Ikke akkom själv. Och så säger han till att Georgian så var någon som tjänare och var människolojkor och tar han var stigen fram som människa. Ja. Sätter han sig själv lagt som han lojt till dig än jag kross dig. Att det ett helt enastandande. Det alltså så när går man gör. Ja. Hon byter på rollerna här. Ja. Hon gör det att vi människor. Ja. Vi nya gåvorna. Ja. Blev goda luk. Ja. Alltså är alltid till hövos. Till hövos tanken. Det är lojt. Ja. Han spelar kvart älta. Ja. Det är väl lojt. Ja. Nu vet jag han alltså att det här ta absolut överordna ute, ja. Ja. Men Paulus brukar här 4 Korint alla kapitel 12 och så kommer 13 i mitten här och så att in i fyrstarna. Ja. Men här säger han börjar 4 Korint 12 att nu vi vill hin antal gåvor bröder, men det är en ny gåva. Ja. Och är här i fyrstan att stävna efter kärleken och try efter hinon antal gåvor. Helst efter att profetera. Ja, att det är lika som till praktiska uttryck, alltså man kan säga att det praktiska
Guds tjänaste löva här. Ja, Alltså visst vi samma lukt några synte vi prästarna Ja. och i gamla pakta. Ja. Så var det här inte här till för sin egna skilt. Nej, slett. Nej, det här var det här för att vara mittenlige, mitten falske och herrarna. Ja. Och det kan så östen säga om Jesus. Ja, Han var kär för sin egen skilt, men för åkare skilt. akkurat. Ja. Alltså han var offre, ja. Ja. Och så här där så ligger eisne vi det här antalet gåvor Ja. att så ofta tos om nya gåvor. Ja. Att det är inte för jag egna skilt. Nej. Nej. Det kommer så öjla tydligt in här och för kring fyrstan här som han säger Ja. Ja, han säger vers 12 att så läst eis utikon ta och i tid nu troa efter hin andalige gåvon lärde det att ta vara samkomne till uppbygging Ja. till röjna foat här Ja. så rysliga. Ja, att det är akkurat det som östen kommer fram här. Och i ören kapitel Filippbrevna. Då tror jag att särlighets nere pastoren här. Han säger till att och tog hever god östen sett han äckliga högt. Och giv honom navnen som iver ötlo navnen så kommer det här. Fyre att i navnet Jesus kvarsk när ska botjas. Tara som och himligero, tara som är görnero, tara som onter görnero. Och kvar tunga ska jotta är Jesus Kristus är Herre. God till färgildord. Det är också om dessa ett eviga liv. Det är också om dessa nöjegavna som god gav. Och kom till evigt liv. Och han säger att alla i himlen, de som i himlen nere, de som gör nere och de som inte gör nere. För att jotta att Jesus är Herre. God till färger till dårt, alltså. Akkurat som han lyser ut, hvis man sier arena. Ja. Att hvis du öjmynt att det är ända väldigt mångt av människan som för att jotta att Jesus är Herre. Ja. En vanvärde medvaren som tog av sig att böta för sint åkara. Och Isaiah säger alltså, hur han sa ut, att vi tar ångan hova honom. Han var som ögon och tar rockna för jönch. Vanvärder. Och kvart hade olukt tog människaliga det som han är. Ja. Han fullkomliga. Det är ju som människa och som god, alltså. Allt i ögonen. Jag kunde affära så länge nyer som han får för att vi skulle få nye gavna som är evigt lov och i Kristi Jesu Herre åkare. Ja. Ja. Också där till. Det är bara så fantastiskt då. Det som man kan så säga är att det här är ändamålet. Ja. Ändamålet är att alltså, så god inser att allt skulle omvända sig och leva. Ja, nej. Det är det som man inser. Ja. Och han har ju utvid allt. Vi får inte gjort och inte lagt att säga att frälsningsversen. Ja. Det enaste vi kunne göra det är att vara i hans hand ett utvalt ampo som man säger om Paulus till att kunna göra att det är så nöjegavna, så verkligen nöjegavna som är utlöva. Alltså vi brukar slå uttryck som du brutte nu. Att vi skulle vara i hans hand och vi skulle och ja. Men när du läser det som Jesus säger i bönen så säger han till att vi skulle vara åt vid han, så han är åt vid färgen. Ja. Att hej säger han här skulle vara åt vid och det kommer ölen fram och i mer resurserna tror jag att jag har i grunden så han tar sannolikan. Att säger han till att du har åt vid sig och åt vid färgen och i hela antan så är det en person. Ja. Alltså god helianten, god sonen och god färgen. Och hämta ner anden som är han och färgen
og vid. Hon kan ikke skilja sondrat. Nei. Angatøy. Nei. Og i sånne virkene gjør til handan ånden som representera. Ta vi står fram til dømes, og vi vet at vi sendte på oi sted Kristus er. Som til var god og anvendt vi okkon, og vi bygger sted Kristus er, vi satt vi god, vi satt vi han, som ikke kjente til synd, men som god gjør til synd for oss. Altså, det kan ikke finnes en større nøyegave enn handan. Nei, jeg hadde her veriligt. Ja. For han som teker imoter bådskapen fra okken eller hva det skal være, når han sier nå det vi bare som sitter her, så det, altså nøyegaven så stor, at vi tog for det vidt så nøyegaven for han personen. Ja, nettopp. Vi blir eisende en nøyegave. Vi blir en nøyegave for en person. Ja, det det til evet lov for han, eller han ikke noen okken ser til i Kristus gjør det for seg. Det akkurat det. Men det som så vad man kan si, det praktiska livet, eller det vanliga människans liv at hessa nøyegavene, det kunne fungere i trygg. Ja. Hvis du trust du, alle disse nøyegavene som vi har nevnt der i prøvene, men tog verre kan man kanskje si, til ikke nødvendigvis et samband mellom av nøyegavene og okkara personlige avvakstra liv. Nei, nettopp, ja. Til her til liker, men det det som god innskjer. Ja. God innskjer at bruka nøyegav skjønner til andre mennesker i okkon, for å bygge okkon opp til å bære avvaksta. Ja. Han sier med landa, nøyegavene, sier han menkar, nøyegavene men god han samme. Ja, jeg kan prøve å finne det etter her. Ja. Her i 4 Korint 12. Ja. Her sier han at nøyegavene imeskar, men anden en samme. Ja. Tjenestene imeskar, men Herren en samme. Ja. Kraftargjernar imeskar, men god hin samme som virkar alt og i ødlom. Ja, vet du? Det som jeg har kjent særlig sørsten til akkurat som Jesus kjente og i sønne løyve. Han sier i sannsyn, og sartor han stod i et åndslige strøy. Han får til Gethsemane her, og han tja seg let av et banna jeg tror. Bær for mer, ja mer. Bær for mer, ja mer. Fire mer. Sier sankren, ja. Og angen for å gjøre seg sjølvan til martyr. Det rikker slett ikke. Men ta i to erst øyn som han, og i midten falt ikke, ja. Og til to erst senter i sted hansare. Ja. Og til ta i to sier nekker, det som det er godt å gjøre, men til vi okkon, altså. Ja. Og malig at vi har satt vi godt. Så nøygaven virksom, og i ter, ta nøygaven til han givet her, så det ikke så selvsamt at man til tog kjenner seg ønslig igjen. Det du hokser om at det imeskar. Ja. Det jeg vi også om, altså. At det imeskar, ja. Men så opplever du det her, at ta der virka inn og en person som du nevnte i Johanne, at nå sørst du til at enda nøygaven til han og i ter. Akkurat, ja. Og hun malig, hun kommer inn i hjertet av honom eller henne som lunches etter at kjenne han. Ja, nettopp, ja. At det hatt vært kattlet landamal i høymen som Kristus og jeg. Ja. Det jeg husker eisne at det her hentet skatt her, det leir og lødden. Ja. At det er så øyelig måneder mellom en skatt og så leir og lødden, ja. Ja. Skatteren og verer alt og fullkommende. Ja, nettopp.
Tropleikene Ja. i leiren nå. Ja, Til leire et uttrykk for at det altså av hjørne. Ja, det gjør det. Det jo en gjørskon likam. Ja. Og her det som avvokste til okken, altså kanskje, går så mitt andre Ja. det at han fær okken til å virke sammen. Ja. Det det som Filippe Brau sier. Ja, det sier han. At ikke huksa, at noe som han sier, at så gjør glemmen av folk at det semja stikker av middelen, her var samme kærleika, som sal, som troan, og ikke gjør av strusjhoet, etter troan, etter tomar i ære, men i eimjukleika råkna hvert annet hakre, enn tikkun sjálv, og ikke hava kvart, sutt egna for eia, men eit og kvart eist det som øren hører til. Så det vil si at God, vi jo i prosessen som heilagjeringa, her God arbeider vi okkon, og ta og til lukkas, ta han avvøksene kjem framma, ta blev det eisen til at det likame som vekser, ikke bare en enkelte personer som vekser, men likam Kristus vekser, og her som kærleiken verlig her Guds kærleik som her har vi ikke tropleikene, jeg har nettopp det før, men vi har ikke tropleikene av hver større, hver lagre, og hver kan ikke gjøre dette, men hver kan ikke gjøre det samme som Paul, eller noen andre på tammene. Men det det som Paulus husker til han tåser etter. Så tar vi legge alt dette til søyes, og lete nøye gavene, vi står rundt sakta, släppa fram ett och jockra löve, Ta blir det einleidjen som han tåsar om i Johannes 16. Ta henter han i praxis. Och så oj här snär är läst ner till och kvar tonka ska jotta Jesus Kristus. Jesus Kristus Herre god färdigt ord. Så säger han näka vi okkom. Han säger här i 12 vers i ören kapitel i Filipperbrevet att alltså tid tog älska av møyne, alt og har vært lojen. Så arbeid ikke best som tar jeg var tjatekon, sier Paulus, men oppa den ikke møyre nå, ikke er tjatekon, vi øtt og bivan oppa fredsotikkere. Og så sier han kvøy, tog god er han som virker og itikkom, bæja vilja virka til gava vilja søgnen. Gjør alt åttan knarra, og åttan ivast, så kommer til et her. Så tid kunne være løytaleis og røyn, avlastande bøtgods, mitt og i renkvarkare og øvjer i alt, så tid vysa tikkon mittlen torra, som himmeljøs og i heimlån, og halta fram årlussens, mer til røvs at jeg i kristar, at jeg har ikke rondet lunches, og jeg helder arbeid til lunches. Og her kommer han innan næka som hever vi hans tjenest å gjøre. Jeg visste det som tar livet og ikke levde opp til det som kattle, eller som nøygavan, gavdøymon, Så følte han akkurat som han i rundet lunches. Et arbeid lunches, Tog at han strävan där han. Han är rättligt strävan alltså. Ja, krävande. Ja, men han säger allikväl det här som vi har nämnt förr. Jag kräver ju till något som god kräver, Han kan inte kräva han ger inte för sig själv. Nej. Och det kommer till nya gåvna sjutje till således att det uppas ett plats att du finner det nu brukar vanligt till rättes och i tojne nya gåv. Akkurat, Och så hevet du ikke vi hinner att göra om det finnes det rättes. Men du får arbeida vi øyne hjelpa tajmon att finnes det rättes i sånne nøyga. Hvis det er tann anden som Paulus hever fra herren som viskar ut her. Ja, det var veldig godt sagt, Ja, altså at dette aktiverer det. Og det er sikkert det han mener vi, tar han sier til at arbeider vi øtt og bivan. Tog det ikke bare frelsa togin, men til frelsan til øtlån tøymon som høyrer Kristus til, som vi arbeider vi. Til nemlig det. Altså, ankan til jeg kjenner, nå nevnte jeg til jeg føler seg øyne et landslige,
Men det är vi att du kanske matan och to ger tingene på inte finner näkran som akkurat är lika vid det. Ta blir man lukka som öjna. Men tog det så viktigt att man arbetar tog som du ska arbeta i. Och inte göra det inte få komplexer eller märka halta till nej, jag må helt bara slacka i hästen som är så löjena. Till ölen är kvar fröstingar från den naturliga människan som kommer in i livet så att ta det god som ska öja till och nöjta till personligt och tjänast för sig. Ja. Det är pura rätt. Det är men det bästa här det är samfälla i vi hamna. Ja. Och att han är och släpper att vara herre och göra liv, ja. Ja, vad så han släpper att säga nej till åkon, ta till nej just. och att vi klarar fylja att han säger ja. Ja. Det är jag tänker kanske en lite döm från egna liv. Det har tar vi bo i skåporna. Ja. Vi var fyrstup här var flott vi familjen till skåporna var i Britannia. Att det var först av 15. Men så kände vi och faktiskt Louis den förra som kände att nu tog ju färden ner. Ja. Nu skulle vi fara vidare efter det. Men vi visste inte kvar. Vi var faktiskt pura leis av ötlån som så läst, ja. Akkurat till löterna. Och vi visste inte kvar vi i Lejenbära. Och detta var ju till tøyne kvar och i folk flyttade till Danmark och i Hopatal, ja. Och vi kunde faktiskt eisne være flott handaveina. Og så sa jeg i utfordringen her kvar det nu er det KRIFA, Kristelig Fagforening, sagt etter skrivstofaltja. Ja. Og det var akkurat jeg for så vidt. Så jeg prøver å søke 2 større til dem. Fikk nei. Ja. Og så er det, hvordan reagerer man på så nei, ja? Ja, men det var ikke så, okej, så er det nok ikke tannveien vi skulle fære. Ja. Men, og så sagt jeg noe større her i havnene, vi følte at det er nok tannveien vi skulle fære, og fikk nei, og jeg fikk nei, og jeg fikk nei. Ja. Og så er det hvordan man reagerer her, da. Men jeg var øyla tilvidere å ta om at her to må ståndja til horene her, väl och virliga som vi inte skulle ha färdigjöknen. Och så långt jag har bränt mig på affärerna. Jag röjna pressen och hor upp som Herren vill ha över atter. Till omgående siktning på styrtog, ja. Men så blev vi bara vi. Och så knappliga så var det akkurat som om att Lisle passa i las och horarna får upp och det var ju en tog kvar folk närmast flyttade i landet och vi blev bara simpelt så överraska i oss när det så knappt allt läser tjockarna. Ja. Men det var tandlägen här vill det till färra. Och nu tar jag bara mig själv som döm här att det åkorna. Hvis en av fattelig fått her at nei, nu får jeg bare nei, ja. Og jeg var fattelig fått på det, og jeg falt da på at jeg var ikke beheilet. Det er ikke stått til å få nei, tar man ikke. Når jeg så mye alvorlig, så må man få et arbeid til å kunne forsøke seg her så innom. Men Herren gav nei, og ta i hans av vever så åpenberes, altså. Ja. Det var så otroligt. Jag ska inte fortælle den søvn och detaljen här, men det var bara så otroligt. Och Louis särskilt hon var så öjligt glad att alla matar och fortalte folk hur vi tänkte uppleva. Men det måste göras vi. Tog folk bli av. Alltså det bara inte till att tarra väl att det skulle vara siktna till vi var där. Ja. Men det är bara så att jag vet är det kvar i såna processer. Ja. Och det enaste som väver framåt här, det är att ge oss iver och under hans vilja. Ja, akkurat. Det är han vill herre, inte omstövnare. Nej. Det är så tydligt först och ösne. Han ändrar den här kapitlen, va? Ja. Och han säger här
enda her og 16. vers, om jeg tar vi offraver under offringen av tryggtikkere og tjenestene for henne, så gledes det, og gledes han av til knøtlån, og samme hatt skulle øsne tid gledes, og gledes samme vi med her. Og så kommer han inn og heter, jeg har da vevn i Herren og Jesus, at jeg kjøtt for jeg sendt til Måtius tid tikkere, til at jeg øsne kan få godt med, ta jeg for å vite hvordan tikkene var vi. Og så sier han ekka som tenker han, tog jeg har vi omgang samsittan, som av sånn og hjärsta, vil ha omsorgen for det, hvordan tikkene var vi. Atle sjøkjat har sitt ekna, ikke til som Kristi Jesus gjør til. Men rønt at troskap hans er kjenne tid, at ans og baden tjener færre skjønnen, han tant vi med og i evangelien. Så du ser at det tog inn øynløyken og i versen. Ja. Litt fremst. Nettopp. Tja hånden, Paulus, ja. Ordentlig. Ja, ordentlig, og enda nevner nøvna, Ja. så framvis, og ikke det som han kanskje i vantan, ja, men som han nevnte ikke, han hanker det ikke ut til han ikke. Så det rikker ikke i en antalien løyve sammen i herren, at du kan ikke skuffe av noen mennesker, så det ikke to, som det gjelder til han. Det er akkurat det. Det er nemlig det. Og når han fornærmer av nekron, ja. Omgang til, nei. Ja, det er det som er det. Så til at gjøre seg noen forventninger om nekron, og på bekostning av, hvis det ikke var så som jeg husker, ja, så vil jeg egentlig nye bråten. Til øyelig skøyv. Ja, til øyelig nærliggende til den naturlige tjåken. Ja. Men det er bare ikke vært fram. Nei, det er det ikke. Det er det ikke. Så vi kunne omgang til gjøre okkara nøygav og tjeneste avhengige av at andre skulle være akkurat som vi vilja det til å være. Omgang til. Nei. Og tog og i måneder ver en tilvære gjør en godspaten som Herren nøyter av, og en tilvære og en utvikling som alltid er i gang. Og det kan til tog tidsja som kjatikkene at ikke rikker av, men til tog Herren hever en atlan som rikker. Akkurat. Og som er så, ja, kunne vi godt si at hva skjer, sier andre, da det er hardt om tikkene. Ja, nettopp, ja. Så vel et noe av det, men det var sannelig ikke når jeg kan bli heilig til årene. Nei. Og til det her prosessen her, som jeg alltid er så nøyvare, akkurat som han sier i Jakobsbrevet, og til hjelp meg så ekkelig vel, at han som helder ut i frostinga, til han sier i første kapittel i Jakobsbrevet, og han nevner at det er sælere han som helder ut i frostinga, og så sier han, ta i livet til å røyne han, skal han få kroner lussen som går til å lave til ham som elsker han. Det er særst akkurat at det er ørstlite. Og det kan hente gjørende at det er noe underfullt som henter til Herren slapper å bestemme det. Ja. Det er det som jeg alltid er så. Ja, det er altså alltså allt det hänger samman. Ja. Det är bara vi själva som förstår det. Visst det är förståra. Alltså. Ja, nettopp, ja. Och vi söker för så att Eiste Paulus han hej inte en GPS-are som säger att nu ska förhända och nu ska förhiva innan. Nej, det är inte. Annan till höger eller ett annat svar som GPS kan finna på sig och ta en GPS-are vi hade tar vi det kort helt skevt. Så säger han, men om något är möjligt. Men alltså, typ Paulus fortäller också att antikristus har lövt hon inte affärer. Nettopp, ja. Ångstan, ja. Och men så kommer vi här och nu är knappt jag sjön ta makedonska sjön här va. Ja. Och heter Herren så för vi är tandvägen va. Ja. Ja, att det är omätligt hotakande vi en tillvaro samma vi Herren i hjörnet. Ja. Under tiden omstånd vi där och som människor
Och det är han så fär just domstolarna så som han vill ha att det vara och i liv i okkara. Det kan bära vara sträva och glädje det. Men enda mål är att få så en vilja vid okkarna. Ja. Det är man kan gott se att det är för så en lojing. Ja. Man får jackna. Jo, det är det, ja. Tui sjálvt við ikki hava loyingar på sama mata vi forfylking og sånt. Ja. Så hava loyingar bæði av sjálvum og av øron eisna. Ja. Men alltså vi jacknar allt det här. Och alla tun hava tær klart fyrir okkum at Herren hövudsfaktoren och ödlösning. Det är inte vita. Ja. Och det är inte andra människor. Nej. Men han. Det är han, ja. Och han sviger inte. Och det gör han verkligen inte. Han säger också att akkom var ju givet för kristarskuld. Inte bara så tryck på han, men också en loja för nans hans skuld. Ja. Och så pågår han in och så ett äkna loj. Gustei var, ja. Ja. Och det var ju smavis lojinkar i Hammarfärnköp. Nej, det är akkurat det. Så och ja. Vi är inte kommit till himmels än. Det må jag bara konstatera. En sang säger till att offer det kostar mat och ströj. Saler till lojiga loja. Herren vill lägga säckning till åren och kraften geva vid sidan. Och det är nog, alltså det är han ger åren och kraft. Ja. Som han själv var färdig att säga ett viska och i. Alltså det är en så fantastisk läge. Inte bara här, men i himlen och man syns det som väntar vi, ja. Hvis man vill så kan man gott sätta det här in i ett perspektiv. Och i sin egna löjve. Att det är Herren syknar och frälser. Och vi tog en nöjg av vidjar människor och färdig att inte missa mot det. Det är så glädligt. Att det kan inte vara bättre. I löjven som människor. Nej, det är akkurat det. Jag också om vi som tackar helten och just ner. Ja. Vi nöjgavarna. Ja. Så nöjgavan Jesus Kristus. Ja. Og han av et liv for oss, og hva vil det si? Ja. Det vil si at vi da finner de himmelske livskraftene vi hele andan inne i okra liv. Ja. Og hvor har god frelst oss? Så han ikke samfølger vi oss. Ja. Og ja, men han vil ikke ha samfølger vi andre mennesker. Og tog gjør han oss nøye gaver. Ja, passer. Og leder oss være nøye gaver til andre mennesker. Ja. Og altså, da vi så sier at det dreier seg ikke om okkona, så god allikevel trofaster, så vi stand ikke etter å bære om, først så eller så. Han sier ikke fire okkon, for alle tog som vi har bruk for, ja. Men han sier mål vi okkara liv at ånder skulle bli sikna, som at det blir sikning for ånder, ja. Og det som han sier det her i 17. Korint. Han sier det i 17. Korint, Nutsje, han tar om til å djeva, og han er så blir et versk til å samle sammen til Fatak i Jerusalem, og her fra 5. vers sier han, det heter å neida med alle brødene til å være undan til tikkere, og frem undan få en av lov av gave tikkere, som kan være reier som sikning, og ikke som pøyden gave. Og dette sier at han karst såar, skal eisne karst hesta, og han såar ved sikningen, skal eisne hesta ved sikningen. Og så tenker han at uatrer og sier, ein og hver djeve, ettersom han setter seg fire i hjertan, og ikke av eller tvingsle, til god elskar gleden djevere. Men, sier han, god mentor, å lete atla nøye lotas tikk og ryklige, så tid i ødlom, alt du kunne hava alt som tikkom tarvar, og såleis i overflow kunne gjøre alt godt versk. Ja. Og så sier han her at og han som gjør saman og sa og breiet etta, skal eisne gjøre tikkum sa, og leta det øtjast, og leta avvokst rettvises tikkere tekka til. Så tid i ødlån være rydkjer, og kunne vise alt gavemilde,
som vi okkon virkar at god færtøkka. Tøy, hjelpen som kommer lev i hese tjeneste, bøter ikke best om det og fatta sin heilov. Nei, hon ber eisne avvokst i overflow, vi tøy at mong takka gode. Tøy vi tøy rønta hjerteleg henta hjelp viser, koma tei a prysa gode fyrir luttne tikkara, og hjertanene av evangeliet Kristus og fyrir tid altså gode hjärsta visa taimon og etlom fellesskap. Vi til at tei eisne bia fyrir tikkum, og taimon langest etter tikkum fyrir terrar Guds nøyeskuld som så overhans ruik iver tikkum, og så endrar vi å si, gode ver takk for å sigelige gav i hans herre. Ja. At han sier faktisk alt. At han sier alt, ja. Og selv om at det her tale inn i en sammenheng hva det faktisk dreier seg om penger. Penning er hjelp til fattige og her som fører i Jerusalem. Ja. Og her, altså akkurat tog øyne her var føringer ved visla rester til å gjøre. Og til eisen nøygav. Ja. Det är helt annan standard. Men tar inte så också om det brevbrevet. Ja. Fyra i samband med det som vi har framme, ja. Ja. Så särskilt det är att han tar sig om att vi som han säger här i vers 3 i brevbrevet 4, vi som är kommit till sig gänga ju in till kvällarna. Så det som Herren har sagt. Og tar du huxar om hese kvillene, som i honom, og som vi langt her kunne njóta sammen vi honom. Altså vi gänger til kvillene, men medan vi gänger så det akkurat som at vi kvilla. Ja. Tog at vi i honom. Og han sier så satt ni her, og i vers 12, han komen inn til kvøyla hansara. Hever øysene finnes kvøyla etter verksøyne, og god etter søyne. Lät jag kom til å gjøre åkken avmerk, for jeg kom inn til ta kvøyla, så ikke skal falla vid samme avløytene som henne gav døm om, og ta måtte han i Israelsfall. Ja. Øyemarsene. Og så sier han til orkos livande, og hever kraft, og kvassare enn akkurat tvøyerja svar. Det fyrir jeg noen inntil det kløyver sval og anta, lier og merk, og dømer og hoksaner hjertans. Og angen skapninger av skjønlig for jeg sånn hansara, og alt nært og best for egen hansara, som vi heva vi gjøre. Det er særlig hatt her uttrykket, at alt nært og best for egen hansara, som vi heva vi gjøre. Og så fer han inn og hentan her, her. Ja, vi heva stauran høvesprest, som færen tjokken himmelen av Jesus Olgods, så lät jeg kunne halda fast vid jottingsnamn. Tog vi tar ikke høvesprest, som ikke kan heva samtjenslo vi veikløyken okkara, men en som frøstavr i øtlna samhatt som vi ta utan sint. Lät jag kunne tog vi dirver stoja framför i hasat nøynar, så vi kunne få miskon, og så kommer dette til enda, og finne nøye til hjelp og rettere tog. Altså, så det knytt på bergene, og det knytt til endan, endan nøyen, og i Guds hjärsta som Jesus kjøpte med. Da det hans myskor svarta krossen han bär. Ja. Og det grunden som byggen og alt mot alit, og vi krossen fjalter litt om stormor, brusam og det helt en standard til man husker rundt det. Ja, det helt sikkert altså, og det vi andalige nøygavene, det faktisk veldig viktig at vi tror etter det, som vi langt har vært inne i, som 4 Korinther 1 sier resten, ja. At fyre at likame, samkommende, kyrkjan, kan kalla det, at det
ska trivas och männas och växa. Så heter bruk för att vi människor bjöd kom fram till att vara oilöt eller ampo. Till att tillföra sig nöjna långruta. Ja. Tar man gånger i en samkom och man kommer runt till imska samkommer och gärna är det är skamsamkommer. Så följde det fullkomliga kvila och tog att det var skott. Akkurat, ja. Men så tar det kommer till att tog in till något livet tar det inte är så mobiler eller inte kan komma alla stans som det platt jag komma för. Ja, så har vi lagt mest tid vi i mojno livet att Herren över så skiftnar ut i mojno livet. Vi tar att jag kan röka ganska många människor i det från min egna hem. Vi Facebook och slojkon och nu så vi sitter vi där det till döms. Ja. En tavararna. Och tar så också om hända väldiga flotchen av människor som är av samband vi som är de allra flesta av dem känner inte personligen. Och prövar helt inte att röjna vita kvar det är och kvar det kommer och kvar det är. Och i detta lite. Ja. Och här är vårt som det gjort någon. Det ska ända vi tog i det. I samband med den väg som Herren har givet med ett lokom. Ett att det kanske skafta giva mera. Men han blir lokom. Taggat upp som han ger lokorna. Ja. Så säger han här i 17 Korintbrev vi heter här att här efter känner vi ankan efter halten honom. Om vi har känt Kristus efter halten så känner vi den inte långt och så. Och han säger att han att i första vers i 5:e kapitlet att kärlek Kristus tvingar oss. Och vi tar dömt så einer dejer fyra och så är det att dig och han döjer för öll för att det som livet skulle inte långt leva för sig själv kommer han in att det samma som det börjar vi men för han som döjer upprisen för dig så säger han det här efter känner vi tog ångan efter halten om vi så har känt Kristus efter halten känner vi den nu inte långt så. Om du är Kristus är han inte skapningar. Det gamla färre till vår nöjt. Och allt det där från godet som vi Kristus är samt och kom vi sig själva och gav och kontänas och satan den här. Och vi tog ju Kristus är samt och god hem med sig själva och tillräknar dem inte synder torra och han har lagt ner i och satan den här. Vi är det att sända på i stället Kristus som det är god i amet vi och vi bygger i stället Kristus vi satt vi god. Han som kjent ikke sin gjør sin for jokken, for jeg vet jo honom skulle være rett for så godt. Og jeg må bare si at det er en veldig sikning å kunne si det her. Og noe så mange mennesker. Da. Og det er også en veldig sikning bare å skrive til deg. Ja. Og utan å ta seg vidt deg. Du kjenner deg ikke. Og tog damer med oss når jeg ville være dette, bare å skrive, så var det akkurat för att du behöver skriva och kan vända efter till det. Akkurat, ja. Och jag upplevde det nu. Det var en person i samband med det var han dog ju 2018, dessa personer. Han var lite sjuk äckliga sjuk. Och det var samma vin med äckliga Kjaltan. Han bor i Danmark där första tiden. Och han hade en mätligen tarv för det. Att ha samfälla vid omkran alla tøyna. Vi så inte med har haft nästa samfälla vid han ta av somri och Joachan. Och då så han skriver till ta något i augusti månad och Joachan. Och så är det som har samband och han är färdig. Men det som undrar mig mest till det här att det som jag har skrivit till han. Bøynrærse det er, altså hvordan det trøster i han, og øysene tar inn og venter etter til det. Man kan vente etter til det som man har lagt ut av Messenger, som du tekna,
Här var du sent till en annan, va? Akkurat så bøynreakse det til mange ideer at jeg undrer så negve iver at jeg skal kunne skrive til at jeg har angat helt med være og på handa maten som vi har skrivet at ha for det 4 år siden, ja. Og det eneste som jeg kan rakna det atter til det jeg nå leste og jeg nøyde det til andre, til at man vil nøyga. Akkurat. Det er det som jeg tenkte om nå, Ja. at enda vi. Ja. Men det akkurat det her, Paul, at det noe som bor i oss, vi hele andan, Ja. og som til reier, Ja. ta i tørven her. Ja. Hvis vi vil lade oss bruke, Ja. av en imisk øyne, det er så øyelig imisk. Jeg kan ikke si at jeg har akkurat hatt det her. Ikke løtende det kanskje kommer, det vet jeg ikke. Nei. Men det som er tøytning. Det som er tøytning at det som hever til gavene, som tog i hese før noen, at du så gjerne vil brukerne til sikning for andre mennesker. Ja. Hatt det her altså, vi har oss nekk vidt her at her som kommer, at det har vært venner vi har kommet, jeg nekk for at klassifisere nøygaver, men det har ikke den store tøytningen. Men når man sier det på samme måte, Paul, at du er ikke så kønner i å klassifisere nøygaver som nekk at heim som er sammen og i middelæret det, men du er veldig aktiv i dem. Du er veldig aktiv i nøygavene. Og jeg kan ta ett døme fram som to ena for fortalte. Jeg husker nemlig at det her fra tøyene til vi var i Lindene. Ja. Du fortalte om en kvinne som har en føydepresjon. Ja, passer. Ja. Du kan prøve å fortelle til. Ja, du kan fortelle. Ja, han det her så som jeg minnes at du fortalte at så har familien sendt på etter. Ja. Tog at den her kvinnan heier seg føydepresjon og som virker på tammet at hun at ikke. Hun vil ikke takke med til sin. Og hun la i sannsene. Ja. Fullt uilaten. Ja. Under døgnene og på under øse. Jo, nå vennes det. Ja. Og så kommer du inn her, og det som er så minnes du å si. Ja. Det var at du visste ikke hva til å gjøre. Ja, det er ikke. Knapt en tanke kom til døgn, at for at hei Jesus sagt, hvis han var her. Ja. Ja, og så begynte du å tåse som om at du tåse i Jesus der vi igjen. Ja. Ja. Og det gikk ikke langt en liten løte, så slangt du døgn av seg, og får opp, og får etta. Ja. Og høver frusk så igjen. Ja. Jo, det passer. Ja. Og ta tanken i meg selv, Paul. Ja. At du vet ikke nekk om nøygaver. Altså så løs som at det her vil klassifisere. Men du fungerer. Ja, jeg sier det vi igjen, jeg kom til å gjøre snøy, jeg klarer ikke å hjelpe henne vi til at bygge, helt ikke vi å lese, helt ikke vi å fortelle henne i et eller annet. Så kom det til den nye stået, hvis du røymer nå, så er du svitset et kall. Ja. Og hvert var det var å tale til henne, til som Herren ville hjelpe henne i. Og så sier det vi henne, at nå ferdig at ta seg vi til en eka som ikke vet hva for å si, og jeg vet helt ikke noe hva å si. Nei. Jeg vet ikke hva å si. Og jeg minnes bare at hvordan det fullstendig har brøtt henne. Ja. Og knappt så kastet henne døgnet av seg, og hun la i klæven og i sannsjene, og røste seg opp og sier hun var svenk. Og vi får det etter. Og det er det samme enn det, altså. Ja. Altså. Ja, at det her er det som Paulus omtaler i 4 Korinther 12 og 14 her. Ja. Altså, og tog at det her som alle til har vært brukt til at mennesker skulle få hjelp. Og tog sier det at det er øyla viktig at det her fungerer bare mer og mer og i Kristi likam. Ja. Ikke til at opphøye seg selv, slett ikke. Helt ikke til å opphøye noen bestemt en retning som skal være på tammaten. Det er slett ikke til. At vi tar rett og Jesus. Det er slett ikke det dreier seg om. Nei. Alt dreier seg om at det er skikkningen, at nei gav vann selv
kommer vujare till människor. Och hvis vi sitter det ordentligt på tammadarna, hva var det Jesus gjør til å ta en jack med mennesker? Ja, Han taler forløsende ord til deg. ja. Han grøtte deg. Og til sånn han virker i det. Ja. Til her og til antallige gavene kommer til sin rett. Ja, nu var så kommet inn og at det akkurat som vi ikke spør etter, ja. Ja, nemlig, ja. Og tog til i grunn til at åndra livet og gjerne nøyga fra herren. Ja, til det. Altså det er det største ånder som ikke vil til å gjøre. Nettopp. Og her kommer det best fram at det er han som nøyder lika mye til. Ja, Til sitt versk og gjerne mennesker. akkurat. Ja. Så, Ja. så jeg har alltid vidt å sitte så langt. Ja, jeg hadde bare lukk enda vi sier til her, at man kan godt si til at en andalig nøygave i funksjon og i en likame Ja, Jesus virksamer av hjørnet. ja, passa. Ja, det var godt. Takk for det. Ja, vi skal be sammen. For i Jesu navn så takker vi til å prysa til her for tøyna nøygave som Jesus Kristus. Given for synder okkara, og given for at vi skulle eie dette evige løyve, dette himmelske løyve, dette her som alltid har vært ut her og to, men vi nøye tøyna givet okkara eisene. Takk for frelsene, takk for det evige løyve, takk for at du virker og gjør tøyt lika med hjørnet i det, i kraft av nøyegaven av imskan hatt. Så takk av det for. Takk for at mennesker vil ha møtt av tær, og til det som er tøytning, og til det som er okkara innskje vi eisen i hesarskjending, at mennesker skal bli møtt av tær. Herre Jesus, vi prys og takk av tær, for avfætlige nøyetøyna. Takk for at du er den verilige sanna nøyegaven. Herre, vi vil signa en og kvann som lustar. Takk for at du vi andre tøynen for tøyt egne år inn i hjørstene og leta lyse her, Herre. Herre, vi vil signa land og folk okkara og i tøynen dyrer være navn i Jesus. Amen. Amen. Og vi her som så hesen parten av hjertet velkomne enda. Og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre og jeg selv vi takker for okken, for hesfer. Parter av hjertemål som her var vært, jeg suttet av YouTube-kanalen Iktus Sjånvarsp, og være eisende av høyre av Kjei Kristelig Kringvarsp. En annen for takk for hesfer.